Nå skal jeg lage karamellpudding I dampen. Da har jeg sett stekeovn på, skal vi se, 90 grader. Damp, full damp, 2 timer. Her har jeg tatt plastfolie tett over forma der jeg har karamellpuddingen I. Skal jeg bare lukke døra. Nå skal jeg vente I alle fall 1,5 time nå, før jeg åpner døra og så sjekker forholdene. Karamellpuddingen har stått I et kvarter. Kan vi se her nå at plasten inni, den buler ganske kraftig. Og så ser du at det masse damp inni. Så det lover jo bra. Nå har karamellpuddingen min stått I stekeovn I 2 timer. Damp 90 grader. Skal vi se hvordan det Skal vi se her da. Jeg må ta bøsten og så sjekke. Varmt, vet du. Ja, den ferdig der. Se her, den sånn akkurat passer disse til. Da tar jeg den ut da. Det også bare slå av. Den får lov til å stå ute på benken til den har blitt kald.